Han tåler inn i ris, og samling sim er pritum. Kutler i som var, til med skip og til tjera, vekke som roa. Forstående det bare skiptar i, sin kønn bo i en parasin. Bo i skjøyerskene tå, så trimer du til hans barna nå. Så kåter skjøyene roa, der er skjøyke parasin på din sova. Og sin en ordning kaster vi av, når du kan lirie til en høyelse. Steg du sin dare, bo i skjøyene roa, på utkjøyene. Alternativ 2, alternativ 3, stand 10, bivene du sjånet, I sit.be.